Ja, så er det en som er så uheldig at han skal hoppe etter Wirkola. Okay. Ja, du skulle sikkert egentlig få sprit den her. Så har du gjort det. Sånn. Det er viktig. Ja. Ok. Hva er flott først å si, ikke sant? Ja. Jeg jobber mye med den der. Så den virker ikke den da. Jo. Ok. Her har vi et kart over Norge. Poenget er at dette er årlig befolkningsvekst mellom 2011 og 2018. Altså frem mot i dag. Og da er det slik at jo blåere det er, jo mer positive utviklinger. Og jo rødere det, jo mer negativt er det. Og da vet vi selvfølgelig at Oslo-regionen, den gjør det bra. For man har sentralisering, og det er fint vær, bortsett fra i sommer i forhold til oss. Og så har vi selvfølgelig etter hvert en del på Sørlandet, i nærheten av Kristiansand og Arendal. Og vi har Stavanger-området, vi har Bergens-området, vi har til og med nordover her, så har vi jo litt grann i Ålesunds-området, og så har vi Trondheims-området, og så har vi Troms-området blant annet. Og så går vi inn, og så har vi sånne sporadiske kommuner. Og det vi ser er at kyststripa har jo gjort det egentlig langt bedre enn det innerste innlandet. Hæ? Det er helt åpenbart. Og sånn har det i grunnen vært veldig lenge. Dette befolkningsutviklingen av det. Så er det kommunene som øker mest, så er det veldig mange kommuner rundt Oslo. Det er også rundt Bergen, Os og Mæland. Og så har vi dem som gjør det dårligst da. Og det er ofte innlandskommuner, stort sett. Tolga, hvem som kommer derfra? Mest kjente person fra Tolga. Egil Storbekk. Egil Storbekk, ja, riktig. Han hadde hilset på når jeg var liten. Det var stas. Ok. Men kontrastene på kysten er store, da. Jeg kanskje vet hvor dette er. Nei, jeg husker ikke det selv heller. Jeg tror det var Bjørnsund, kan det stemme det? Det er ganske stor kontrast. Dette er egentlig et veldig flott hus da, men kontrastene er store. Noen har gjort det, gjør det bra, og noen gjør det ikke så bra. Huset ser ikke så fint gært ut i dag. Åja, vet du hvordan det ser ut? Ja, det er flott. Ja, ja, men det var det bra med et gammelt bilde. Nå øler du poenget mitt. Ok. Nå kommer jeg ikke til å stemme høyere. Ok. Ok. Så har vi befolkningsutviklingen i Norge 2000-2020. Her, jo rødere du er, jo mer sentral kommune, jo nærmere ligger du Oslo. Og jo blåere du er, grønn er også ganske sentralt, blåere du er, jo lenger vekk ligger du fra Oslo. Og eller, sentralitet går på avstand, men også på en del andre faktorer. Også fra andre store byer. Men det vi ser, at det er de sentrale kommunene som øker økt folketallet mest. De mindre sentrale minst. Nå er det en del som gjorde at kystkommunene i 2011-2018, det har også med næringsnærhet og andre nærhet, og nærhet til lokale sentra, så gjør at kystkommunene ikke skårte så enormt dårlig på det å være sentral, som man skulle tro. Men, her er beregnet befolkningsvekst i kommunene fremover, og da er blått, jo blåere det, jo mer negativ utvikling av, og jo rødere det,
jo mer er positive utviklinger. Og plutselig så er det store deler av kysten som ikke ser så hyggelig ut. Ja, Stavanger-området, Kristiansands-området, Bergens-området, delvis Ålesunds-området, Tromsø og noen til, ser ikke det så ille ut for. Men det ser mye mørkere ut på kysten. Altså, fremtiden ser ikke så bra ut. Og det har vært et utvalg som skulle utgreie dette her med fraflytting fra distrikt, leder av min kollega professor Victor Nordmann. Og han sier jo det som sant er. Årsaken til at befolkningsutviklingen på kysten kommer til å gjøre det dårlig og i grisgrendte strøk, det er egentlig at det føles for få barn. De som blir født i disse områdene, de flytter til byen. For der er det noe å gjøre på. Og der er det skrik, roper man av arbeidskraft. Men det føles for få barn. Det prøvde Erna også å si. Hun fikk jo mange på nakken. Men det er sant, altså fødselstall per kvinne er jo rundt 1,5 i Norge, ikke sant? Og etniske nordmenn ligger jo enda lavere. Så det er et veldig, veldig lavt tall. Og hvis ikke det øker, så sliter man, og da sliter kystdistrikter, da sliter de grisgrendte stråkene, til og med Misund. Selv om Arnt Inge har jo gjort sin del, absolutt. Og Marie. Og lære til dem. Den er litt trist. Kystlinja er vakker, og da tok jeg bildet fra din kommune. Så nå ble du litt klar, hva? Det er altså Alnes der, og så det gode jeg der, og så litt av Ålesund, faktisk. Hun er vakker, men er lite sentralt i forhold til Oslo. Her er kart for hvor sentrale kommunene er i Norge. I forhold til sentrale tjenester og sentrale bysentra, og sentralt i forhold til hovedstaden. Og da ser vi at kysten kommer ikke godt ut. Hvis du bor i nærheten av Stavanger eller Bergen, så er det kanskje ikke sille. Men ellers så er det... Ser ikke det så... Er ikke dette så veldig sentralt, altså? Så det er vakkert, men det er lite sentralt i forhold til Oslo, men det er sentralt i forhold til mange naturressurser. Og så spørsmålet, hvem er det som kommer til å vinne? Dem som er nært hovedstaden og byråkratiet, eller dem som er nært ressursene? Jeg tror vi politisk har lagt det slik, at i alle fall på mellomlagssikt så er det dem som vil ligge nært byråkratiet som vinner. For byråkratiet regner som mye bedre enn faktisk produksjon. Unnskyld at jeg sier det, økonomer vil si at byråkrati er produksjon. Og det kan man absolutt argumentere for. Men, for eksempel hvis man skal ha en arbeider en eller annen plass, så ser man i dag stort sett, hvis ikke det er industri eller fisk eller jordbruk, det er en som kan flytte papir. Hvis den er flink med papir, og på papir på at den kan flytte papir, så får han jobben. Men hvis han er flink ute i felten, kan jobbe med mennesker og folk, med mindre det snakker om salg da, så er han helt uinteressant. Og det er tragisk. Og det finnes mange i Norge som har doktorgrad i management, organisasjon og omorganisering. Og hver plass de kommer, så blir det kaos og katastrofe i organisasjon, management og omstrukturering og omorganisering. Det slår aldri feil. Nesten aldri feil. Man har utflytting fra distrikter, og her er altså, hvis man ser dem ca. 20 siste årene, fra 2000, så ser man under denne linjen så er det negativ utvikling i folketall. Og hva skyldes det? Fødselsoverskuddet er negativt. Det er det blitt. Innenlands nettoflytting, det er grå altså, fødselsoverskuddet er negativt. Innenlands nettoflytting, den er kjempestor. Det er den her oransje søla.
Nettoinnvandring, den har vært negativ enkelte år under finanskrisen litt før og rundt den, men stort sett positiv. Og total nettoinnflytting, vi ser på nordmenn og utlendinger, så er den også negativ, men utenlandsk innflytting hjelper også. Se på det verftet vi har da. Arbeiderne på gulvet. Det er ikke så veldig mange som snakker flytende norsk. For å si det sånn, ikke sant? Det trenger vi. Nordmenn kan snart ikke skru i en skru. Med visse unntak. Ja, dere kan det. Altså, de som er fiskere kan det, men de som jobber på handelsskolen kan ikke det. Jeg vet ikke hvordan en skru ser ut. Spør hvis du skal ta med en hammer, så kommer det. Hva er dette for noe? Hva er dette heter da? Hammer? Å, ja, ja. Ja, det er ikke så ille, men det er ikke langt unna. Så det er en negativ befolkningsutvikling. Nesten altså alle parametre. Bortsett fra innvandring. I distriktskommunene. Så kan vi se på utvikling av arbeidsplasser. Mest sentrale øker mest. Minst sentral, det er den nederst her nå. Der ser vi noe spesielt. Til tross for negativ utvikling i folketall, så holder arbeidsplasser seg oppe. Ganske bra. Det er offentlig sektor. Privat sektor også holder seg ganske bra. Og det som er spesielt, i sentrale kommuner så øker sysselsetningen først og fremst for offentlig sektor øker. Privat sektor øker veldig lite. Men det er offentlig sektor, og det spiller egentlig veldig liten rolle om regjeringen er blå eller rød. Det er offentlig sektor det øker. Privat sektor, så ligger det nesten flatt. Uansett om man er på distrikter eller om man er sentralt. Litt økning i sentralt, for det har ringvirkninger med alle de nye offentlige arbeidsplassene. Så det statlige sektor i prosent av total. Jo mer sentral du har, er, jo flere statlige arbeidsplasser har du. Og den øker. I de minst sentrale kommunene, og ser de tre nederst her da, så ser vi at det ligger flatt. Eller til og med tilbakegang i prosentvis. Så sentrale områder vokser på grunn av at offentlige arbeidsplasser blir lagt dit. Så kan vi se på hvor mange i voksen alder jobber. Hvor mange er ute i arbeid på forskjellige plasser i Norge. Jo blåere det, jo flere er det ute i arbeid. Jo gulere eller rødere det, jo færre arbeider. Jeg passer på at siden det snart er valg, så skulle av og til blått være negativt og rødt være positivt, og av og til skulle rødt være positivt og blått være negativt, så ingen kunne beskylde meg for noe som helst. Ok? Altså, hvor er det man jobber? Jo, det er Vestlandet og tilgrensende områder. Der er det, der man jobber mest. Men helt åpenbart. Om man jobber minst. Om man kommer, ja, det er Agder, en del Agder Telemark, og store deler av Østlandet jobber minst. Sammen med noen kommuner i Nord-Norge. Og forskjellen er i grunn veldig stor. Hvis vi ser på vekst i sysselsetting, 2010-2019, mest sentrale område, stor vekst. Jo mindre sentral man er, jo mindre veksten. Men den mest usentrale har mindre tilbakegang enn litt mindre sentrale kommuner. Men det er faktisk bare dem som er mest sentrale omtrent som har vekst i den totale sysselsettingen.
Hvorfor det? Er det fordi man er så mye mer produktiv? Og er det fordi man er så mye mer effektiv og mer lønnsom i sentrale områder? All økonomisk teori skulle si det. De som har størst produktivitetsvekst, de skal sysselsettingsvekst. De som har minst produktivitetsvekst, de skal sysselsettingen falle. Vi skal se litt nærmere på det. Her er det skal være lokaliseringskoeffisient. Koeffisienter for næringslivet. Og dette er sentralitetsklasse 6, det vil si de minst sentrale kommunene. Hva driver man med de minst sentrale kommunene i Norge? Fiske og havbruk. Vjup! Elproduksjon. Vjup! Eikre er jo skåret høyt på disse to dager. Landbruk, zup, den skulle du tro høyere enn den er, faktisk ikke høyere enn den er. Næringsmiddelindustri, der er en del overnatting, turisme. Også kommunesektoren, den er alltid stor. Så, veldig mye primærproduksjon foregår i disse minst sentrale kommunene. Så kommer det noe veldig interessant. Her er verdiskaping per sysselsatt. Et annet ord for det, hva er det? Arbeidsproduktivitet, eller produktivitet. Hvem er mest produktiv da? Hæ? Det må jo være sentrale områder som har den veksten. Nei. Mest høyest produktivitet. 2010 er den grå, og 2018, det er den gule. Dem som har desidert høyest produktivitetsvekst, det er den mest grisgrendte strøka. Og de har høyest produktivitet av alle. Og hva lever de av? Jo, fisk og havbruk, elproduksjon, landbruk. Dermed, og det er paradoks, der produktiviteten er høyest, der sliter man mest med befolkningsutviklingen. Og der produktiviteten er omtrent på gjennomsnittet en gang. Kan se disse treene, faktisk de mest sentrale tre, så ligger de under gjennomsnittet som er til sammen. Der stiger befolkningen mest. Og det betyr at vi har en lite effektiv allokering av ressurser i Norge. Og skyldes det at markedet ikke fungerer? Nei. For markedet vil ha sørget for det der. Det skyldes rett og slett at politikere og byråkrater ikke fungerer sånn som de burde ha gjort. Ikke alle. Men på et eller annet område så har det sviktet. Man lar ikke ressursene gå der det er mest effektivt. Man stjeler fra dem og tar over til der det er mindre effektivt. Hvis man hører folk diskutere, jeg hører økonomer diskutere, hvorfor skal vi drive og opprettholde befolkningen på kysten da? Utkantene, og når de snakker utkant, så mener ikke de Isund, for de har ikke hørt om Isund. Og de mener ikke Fosnavågen, eller Hareid. Beklager, de mener ikke det. Når de snakker om utkantene, så tenker de ja, Ålesund, Haugesund, ikke sant? Tromsø. Hvorfor er det så folk der da? Det er jo ikke effektivt, det er bare subsidier. Og så er det bare en total misforståelse. Man aner ikke hva man snakker om. Eksportverdi per sysselsatt. Møre og Romsdal, vi sitter her nå. Hei på toppen. Mange som mente at eksportkredit burde ligge i Møre og Romsdal, ikke sant? Å nei, for noe tull, det må jo ligge der eksporten var, mange kollegaer som satt med. Ja, men det ligger jo i Møre og Romsdal. Åh, det var morsomt.
Sør-Vest, Vestland, Nordland, Troms og Finnmark, Rogaland, Oslo. Så kommer en del andre sånne østlandsfylker nede her da, ikke sant? Stort sett. Pluss Trøndelag. Og eksporten, den gir valutainntekter. Valutainntekter er nødvendig for at vi kan importere. Og valutainntekter er nødvendig for at krona ikke skal synke helt til bunnen og ikke bli verdt noe som helst. Så Vestlandet holder kronekursen oppe. Selv om Vestlandet gjerne skal ønske at krona er svak. For vi selger jo både fisk og olje i andre ting, i euro og dollar, ikke sant? Arbeidsledighetsprosenter. Jo, da tar vi arbeidsledigheten. 0,1 er de mest sentrale kommunene. Mindre og mindre sentralt, og minst sentralt. Her har vi februar 2020 før covid. Hvem som har lavest arbeidsledighet? De minst sentrale kommunene. Hvorfor i alle dager flytter folk til de mest sentrale kommunene for å bli arbeidsledige da? Og under covid, hvor var arbeidsledigheten økte? De som er beskyttet av offentlige arbeidsplasser. Nå skal jeg bruke et uttrykk ut til nesten aldri. Det var jo pina med dem som hadde størst økning i ledigheten. Mens dem som er avhengig av næringslivet og alt må gå, og ikke har en helt totalt beskyttet arbeidsplass, der økte arbeidsledigheten mye mindre. Fordi der var det produktivitet, der var det mangel på arbeidsplasser å ta av. Og likevel så vil alle flytte til byen. Ja, kanskje er det for man har lyst til å gå på Starbucks etter han har drikket kaffe og være kul. Det er mange som har den. Men det må være etter han har galt. Etter ikke fungerer med insentiver. Jeg tror man har 5 utfordringer. Ja, altså 5, vi kunne ha sagt 10, men la oss si 5. Miljøkonsekvenser er fatale for kystdistrikter i fremtiden. Hva om Golfstrømmen snur? Det er forskerne uenige. Forskerne er stort sett uenige om at det skjer noe med miljøet, og det jeg tror er jo. Jeg tror det skjer noe. Jeg syns jeg ser at temperaturen har steg. Jeg syns jeg ser at vinteren er mildere og det er mindre snø. Egentlig så kan du bare se ut gjennom vinduet. Hvert år så ser du det. Så der skjer noe, og nesten alle målinger tyder på det. Dermed er klima viktig. Men da må vi ha en klimapolitikk som er reell. Ikke bare er symbol. Og jeg skal komme med ett eksempel. Elektrifisering av norsk sokkel. Du legger ut strømkabler til oljeplattformene for at de ikke skal forurense, så de går på strøm, sant? Og så sender du gassen og oljen en annen plass. For den andre plassen så forurenser ikke dem. Og du velger strøm som kanskje da fører til at man må importere mer fra kullkraftverk en eller annen plass i verden, fra Polen, Tjekkia eller Kina, i stedet for ren norsk strøm. Og vi er opptatt av å subsidiere Mercedes og Tesla som går på batteri, som stakkars folk i Kongo står ned i gruven og sparer opp. Forferdelige vilkår. Og så ser vi hva de spyr ut i Kina, i Østeuropa, av drit og lort. Og så gjør vi miljøpolitikken til en Tesla-politikk, eller en tullepolitikk, men vi tar ikke tak i det som virkelig gjelder. Og skal vi gjøre noe med miljøpolitikken, så det
noe som er veldig viktig, vi har snakket om allerede. Vi har økonomisk bærekraft, vi har sosial bærekraft, og vi har miljø- og naturressursmessig bærekraft. De tre er viktige. De er kjempeviktige. Man greier livet til å gå over til miljømessig bærekraft hvis ikke det er økonomisk bærekraft. Så innføre særskatter på relativt renslig norsk produksjon, så norsk næringsliv utkonkurrerer seg, og skal man produsere igjen til Kina, Polen og Tsjekkia i stedet for, det er faktisk ikke god miljøpolitikk. Og, ja, men behøver ikke økonomisk bærekraft, det kan bare politisk vite at sånn må det være, for da kommer ulempen for alle. Ja, men offentlig sektor og Norge må til slutt også ha økonomisk bærekraft til å tåle det grønne skiftet. Og det grønne skiftet, jeg tror det er ekstremt viktig. Jeg kjører nesten aldri bil. Jeg tar buss, eller jeg sykler, eller jeg går. For jeg vil spare miljøet. Jeg er skikkelig miljøfrik. Men jeg greier ikke å se på bare symbolpolitikk. Jeg har lyst til å se realiteten. Så er det skattesystemet. Ressursrent i en eller annen form. Og da skriver vi i en eller annen form. For man kan jo vite at man ikke skal ha ressursrent og innføre ressursrent likevel. Beskatning. Jeg synes det er helt rimelig og riktig at ressursrentebeskatning legges der det er grunnlag for det. Selvfølgelig. Man tar ut av felles ressurser. Ja. Da skal man bringe noe tilbake til fellesskapet. Noe ekstra tilbake til fellesskapet. Det prinsippet skjønner jeg. Men det må komme der det er grunnlag for det. Man kan ikke ta det der det ikke er grunnlag for det. Der det ikke er superprofit, for eksempel. Der det ikke er ekstra profit. Vil det være tullet da? Formuesskatt er mye debattert. Veldig mange forskere sier at formuesskatten har veldig lite å si for investeringsvolum. Noen sier det har ingenting å si, noen sier det har lite å si, noen sier det har begrenset å si. Veldig få sier det har en del å si. Klarer at veldig mange av de analysene sammenligner man formuesskatt med annen skatt. Det er punkt 1. Punkt 2. Veldig mange som tenker formuesskatt tenker på kun på primærbevegelsen. Ja, innfør øke formuesskatten. Vil det gå ut over norsk næringsliv? Nei. For det er bare nordmenn som betaler. Utlendinger vil komme og investere og vil ha like mye kapital. Sant det? Det er riktig. Men, når utlendingene har kjøpt opp norsk næringsliv, hva gjør de da etter en stund? De flytter arbeidsplassene ut. Så det er rett og slett, vi kan ikke bare se på primærbevegelsene, vi må se på sekundær- og tertiærbevegelsene også. Sentralbyråkratiet som styrer disse næringene betales av disse næringene. Det er ikke nødvendigvis en kjempeoverføring til distrikter, i alle fall ikke fiskeridistrikter. Det er overføring fra fiskeridistrikter til sentralt, og oljedistrikter til sentralt. Og dette medfører overføring av styringsrett og av økonomiske ressurser. Hvor mange som jobber på Havforskningsinstituttet, Fiskeridirektoratet og Fiskeribyråkratet til sammen i Norge, cirka? En kanskje vet det? Havforskningen har 1000. Ja, det er helt riktig. Hæ? 1400? 10.000. Nei, det er ikke 10.000. Kanskje det er 1400? Ja, det er ikke så langt unna. Du spørs hvordan du regner det, men 1600. Sant? Det er ca. 10.000 fiskere. Jeg satt ved siden av en stipendiat på de 12 årene. Han er ikke fra Norge. Så han, wow. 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 Det betyr at distrikter
finansiere en hel masse stillinger sentralt. Ikke motsatt. I tillegg så skaper en formynderkultur. Jeg vokste opp i Ålesund, altså dem som kom fra Valdre, dem så vi på som litt dummere enn oss. Stakkars Harry, han får gjennomgå i hele dagen. Nei, vi er jo ikke det, ikke sant? Og stakkars, den skal fra Misund, det måtte være. Jeg vet ikke, ok. Og dem som kommer fra Oslo, reiser på ferie liksom til utenby, ikke alle, nå er det slem, men det er liksom ja. Så det kommer, og så kommer vi med å styre dem, og de skjønner ikke sitt eget beste. Vi vet best kultur. Og stortingsrepresentanter fra distrikter som havner i Oslo, de forandrer mening om alt etter 2 uker. Plutselig er de blitt helt forandret. Har dere merket det? Ja. Ikke du da, Steinar, unnskyld. Men det skjer veldig fort. Og journalister som flytter fra landsbyen til byen, de må skrive om alle troller på landsbyen, ikke sant? Hvor fælt det er, hvor grusomt det er også på landsbyen. Der de selv kommer fra. Så heter de jo, hva de heter dette navnet, de heter jo, ikke sant, Hakkalestrand og, jeg vet ikke, Gursken og Misund og Grytten og hele greia, bare avslører dem fullstendig. Det skapes en formyndelkultur, men det som er like ille som en formyndelkultur er at andre veien kan det veldig fort oppstå en sytekultur. Jeg var i militæret i Kirkenes. Og jeg reagerte på at jeg synes de saut noe forferdelig opp. Jeg må bare si det. Men det var en ting de alltid sa. Men en ting er for sikkert. Vi setter oss aldri ned og sykt. Og jeg tror denne regionen her, Sunnmøre med Ytre Romsdal, er kjent for å ikke syte. Man tar heller skjeia i egen hand og gjør noe. Og ordner noe. Og ikke minst på Misund. Men hør her da. Det er sneket seg inn, for jeg skal utenfra. Det er mye mer syting nå enn det var for noen år siden. Og nå har jeg stått der og søte hele tiden på sentralmakten, så jeg skal være forsiktig. Men hvis man begynner å syte, så kan man bare legge ned med en gang. Man må skape og ikke syte. Konklusjonen er, distriktet har høyest verdiskaping per utbygger i næringslivet. Høyest eksport per utbygger. Lavest arbeidsledighet per utbygger. Likevel opplever vi sentralisering og avfolkning av distrikter. Kjempeparadoks. En eller annen plass er en feil. Hvorfor? Urban attraktivitet. Ok. Hvis det er til Oslo. Eller Trondheim. Og gå på restaurant eller kaffebar. Wow, hvor svært. Det er sentralisering av ressursforvaltning. Det kan vi gjøre noe med. Den første er ikke så lett å gjøre noe med. Den andre kan vi gjøre noe med. Sentralisering av eiendomsrettsforvaltning. Det er sentralisering av beslutningsprosesser, det er sentralisering av kompetanse. Og der man prøver med subsidiering, så hjelper det veldig lite, stort sett. Men egentlig så går subsidiene til dels andre veien. Fra distrikter til sentralt. Heller la kystområder få konkurrere på sine egne premisser. Ekstra skattelegging av kystnæringer. For eksempel en særegen CO2-avgift. Man er jo så opptatt av at beskatning skal være nøytralt. Men plutselig skal ikke det være sentralt.
for norske fiskere skal betale en egen CO2-avgift, som dem vi konkurrerer med, så kommer med noen holka båter som forurenser som varer det, ikke betaler. Og det gir asymmetri som kan fremskynde sentralisering og utflagging. Så det er med storkommuner. Jeg er sikker på at de aller fleste på Misund skulle ønske dem ikke var en del av Molde. Nå gikk han, vet du, kjent så. Men ok. Hvordan er det med varaordføreren i Molde? Har han lyst til å være en del av Molde, eller har han lyst til å være en del av Misund? Har du lov å svare på det? Nå, ja, jeg vet hva du har sagt til meg, så det er greit. Ja. Man har ikke lyst til det. Men dette er faktisk et tohodet troll. Når man skal legge sykehus, offentlige institusjoner som er viktige, universitet og sånne ting. Noe av det første man ser på, det er hvor stor er byen. Når utlendinger skal dit, hvor stor er byen? Det er noe av det første man ser på. Og denne regionen trenger en stor by. Jeg vet, er det noe fra Haram? Nei, det er Ålesund, mener jeg. De hater Ålesund, veldig mange fra Haram. Og jeg skjønner dem veldig godt. Men det er faktisk en fordel for regionen at det finnes en stor by. Det er faktisk en fordel. Victor Nordmann, som leder dette distriktet, han sa det. Problemet, han var i Ålesund og snakket, problemet for Ålesund etter kommunesammenslåingen er at Ålesund ble alt for liten. Det har vært mye større. For Ålesund, Bergen, Oslo har ikke sjans. Trondheim. Så jeg forstår at folk har lyst til å holde på enkle strukturer. Sånn, slipp, nå kommer et kontor og skal avgjøre meg for å sette opp til Naustdal. Jeg kunne jo bare ringt ordføreren og sagt, ja! Sånn. Nesten. Sånn. Ja, ja, ta litt penger. Ja. Så ting blir jo mer komplisert, og hele pakken, og det er byråkrati og hele pakken. Men det er faktisk en markedsmessig syn. Aspekter som er ganske viktige. Så det med storkommuner, det kan man argumentere både for og mot også. Ja, og til slutt ser vi, dette her er Måløy, det? Nei, hvor er det? Ja, det er en annen plass. Og det synes jeg var et fint bilde, så jeg tenkte jeg skulle avslutte med det. Og så kan dere klappe for et godt foredrag, og så kan vi stille spørsmål etter. Er det noen som har spørsmål til foredragsholderen? Ja, det er... Ja. Hvis du er uenig, så får du ikke lov å si noe. Jeg heter Odd Arne Langseth, ja. Hvis jeg antar det. Så det er viktig å få frem at det er noe om det. Jeg tenker at jeg er utdannet jurist, altså melkebonde. Mm. Og, sånn der, og jeg drev gard da i 1983, stod garden her var blitt 1983, og det var 12 garder i Nesvoll. Ja. Nå er det en, Eresvoll. I 1990, så nå er det to i Eresvoll. Det er politikken som myndighetene har ført som har gjort det at det ble mer sentralisering. Det er ikke vi folket som ønsket, og ungene våre ville ikke være i Nesvoll, for at det ser de ikke fjernsyn, og ser ikke klær lenger. Nå ser det ikke, før var alle forretten, det var apotek, det var alt, var det. Nå er det nedlagt alt. Heldigvis har jeg europris, og så får jeg kjøpe matvarer der, og jeg får jo glassøl. Men that's it. Og da er det ikke rart at de flytter inn til byen. En av grunnene er landbrukspolitikken, den har vært sentral for at vi skal opprette befolkningen. Den er blitt sentralisert. Den er blitt mer effektiv. Det er det rett å gjøre det? Nei, etter min mening ikke. For at det har ført til at det er selvforsterkende, en som jobber med seg til Geir Larsen, han er vel fra Aukra. Det er selvforsterkende det som skjer. Det
det blir flere flytter, også kommunesammenslåinger, helt uenig med det, den førte til også til mer sentralisering. Færre arbeidsplasser, mer sentralisering, dårlig tilbud, ikke noe servicekontor, alle trekker mot sentrum, og så bygger vi ut den mål der sjøfronten, så IFE har lyst til å få en epi til å ta med nødvendig når det er sol. Sånn. Det kan ikke gjøre inn i Eidsvågen. Så jeg tenkte vi skulle få ta med det, men landbrukspolitikken, den er veldig viktig at den blir snudd, den politikken der. Takk. Hvis jeg skal kommentere en ting, så skjønner jeg poenget ditt. Samtidig vil jeg si at man blir mer effektiv og økt produktivitet i produksjon. Det er en betingelse for at næring skal overleve, også jordbruket, og fiskeri. For hvis man ikke har det, så vil næringen til slutt dø ut. Da har ikke man sjans. Man må være noenlunde effektiv. For det er dine barn og barnebarna dine vil til slutt ikke jobbe i jordbruket, for hvis det ikke er effektivt, så er det ikke lønnsomt. Så veldig god poeng, helt enig, men jeg vil bare kommentere det igjen. Jeg tror ikke vi skal komme dit enn å si at fiskeri og jordbruk skal sementeres. Og jeg tror faktisk ikke at hverken fisk eller bønder vil det heller. Men ja. Du skal få lov å gi en kommentar tilbake. Nei, jeg er uenig med deg. Ja, ja. De har ikke arbeidsplasser, de har ikke sånne tilbud som har nærmere. På grunn av det, at det er ikke et tilbud, det er ikke tilbud lenger. Men hvis jordbruket blir mer effektivt og må tjene mer penger, så kan man for eksempel bruke penger til å investere i det lokalsamfunnet, og man skal få andre arbeidsplasser som er lønnsomme. For et lokalsamfunn lever av lønnsomme arbeidsplasser, ikke av ulønnsomme arbeidsplasser. Andre land, Schweiz for eksempel, de opprettholder sysselsettinger. Ja, men der er nok effektivitetskrav. Så vi kunne jo sagt at for å opprettholde sysselsettingene i busselskapet, så skulle det være ansatt en sjåfør, en reservesjåfør, en billettør og to som tok barnevogner på hver buss. Men velferden i Norge hadde ikke økt av det. Den hadde falt. For vi hadde brukt lite effektivt. Veldig stor omvetting som har skjedd de siste 20 årene. Da. Veldig effektiv sentralisering. Og det er politikerne som i atomimann kan få det. Jeg er helt enig i det med sentraliseringspengene. Jeg er helt enig. Men jeg tror faktisk at gressgrønte området har godt av at man har høyere produktivitetsvekst enn andre plasser. Det er eneste måte man kan overleve, for da kommer man til seg arbeidsplass, da får man arbeidsplasser. Det hjelper egentlig ikke at de lager mye unge heller, for de flytter noe inn til byen. Ingen vil bo i... Det hjelper ikke at du gjør det, jeg er helt enig. Det hjelper ikke at du gjør det. Alle må gjøre det. Ja. Det er helt enig. Ja. Og far hjemme. Ja, jeg har 4 barn. Jeg skal spørre henne når jeg kommer hjem. Ok. Var det flere? Ja, jeg måtte si hvem det var, det var Frank Svea. For det første så jeg har lyst til å vise deg et bilde når du er i pause på at det faktisk er snø. For det er langt i slutten av april så var det vel 2 meter på stranden og så. Ja. Det er vel litt forskjellig hva de bor enn. Men det var det da. Så til de siste reduksjonene i forhold til arbeidsplasser og sentralisering. Jeg kommer fra en kommune, Stranda, som er stikk motsatt i forhold til Langset, sa her nå da. Altså her, der er, hvis dere så på kartet i stad, så var det en av de kommunene landet som har høyere sysselsetting. Og vi klarer å holde sysselsettinger og folketallet i det sentrale området i kommunen. Og det er arbeidsplasser og attraktive arbeidsplasser som er viktig. Og landbruksproduksjonen er større i Stranda i dag enn det var for 10 eller 15 år siden. Og det blir heldig hevd det aller meste. Så folk velger faktisk å jobbe i industrien i stedet for å drive landbruk. Og det tjener såpass mye at det henger litt ihop etter der. Men jeg er veldig glad for at Stranda ikke slås opp med Ålesund. Jeg kommer til å kjempe for at vi ikke skal gjøre det. For jeg ser den galskapen som skjer der ute, så jeg er glad for at vi klarer å være egen kommune.
Og så er det tross alt sikkert litt rart å høre på for en FRP her, men jeg er mot denne kommunestrukturendringen som er helt rett som var sagt her i stad, at det ved å sentralisere og slå opp seg kommunene, så forsvinner tjenestene. Og det er, da forsvinner tannlegen, forsvinner de ene etter det andre tilbudet, så blir lokalsamfunnet, de blir bare forvitret, de forsvinner. Så det er en viktig faktor, men det må være lønnsomme arbeidsplasser, det må være attraktive arbeidsplasser. Det er det som skal til for å kunne holde opp både folketall og sysselsetting, og det klarer vi faktisk på ganske mange kommuner. Og da ser vi også et landbruk som fungerer, og andre næringer. Så her er nok litt tveget rundt det. Og så er det et veldig godt innlegg, forresten. Og jeg er veldig enig i det du sier i forhold til det å ta vare på næringslivet. Og det må være lønnsomhet i næringslivet som er det viktigste. I det vi kan skattlegge dette i hell, så forsvinner og blåser, og da er det også kanskje den største trusselen for distriktene. Takk. Jeg tror du skulle si noe om Romsdalsaksen, men det er jo ikke det. Ok. Jeg tør ikke. Nei, jeg tør ikke det her. Ok, er det flere spørsmål da? Nei. Da skal jeg gi meg selv en bok. Nei, det skal ikke. Jeg har fått alle bøkene herfra. Så da går vi videre